Kjære Gud, jeg ber deg om, at karene får seg kjøttmat. Amen. West Coast! Begynner å sær! Det er kaldt! Bort hadden, ellers. Ha? Det er dyrt på munisjonen, det er ikke lagt i peng. Du tok jo hendene! Det her, hva har jeg sett? Skal du si hva du har gjort nå? Papegøye først da, og... Lenger enn anbefalt. Ikke så middag, gutten. Får du noe rett? Jeg var redd. Jeg er fersk med andre menn, og jeg er fersk med noe. Så da! Ser du som en død pakke? Er du klar nå? Ja. Hei, Scott! Små forbannet! Ja, det er jævlig godt! Er du der? Hva er det du lager nå, Mats? Nei, det er noe kangaroo-lån. Det bruker jeg lage til da. Vi slår, blir det stygt! Volla, biskott. Se den kangaroo som skyter kangaroo, så den. Er du der? Så er det ikke sånn. Hva er det sånn? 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 Det er jævlig artig det her. Det hopper en dag. Han sitter rett inne her nå. Skyt bare! Skyt! Der springer en tom! Her kommer to! Her kommer han, Mats! Der kommer opp mot deg, Frode! Han kommer under deg her! Her! Har du tid etter opp? Mats! Opp døren! Spring! Å, helvete! Oi! Hold! Et til, Nas! Her! Her borte litt der! Ja. Gå! Nei! Gå! Han bak! Å, han er... Han hopper han ikke videre. Ja, som du kan nå da! Ja, en Wallabies fra hele siden. Da er det bare å gå. Skippe! Skippe deg, brille! Knalltreff, da. Det er bra, Chris. Jeg treffer deg. Ja, da! Smerke, det var fin! Nå blir det middag! Ja, fin size! Fy faen, er det han dyr? Nei, den har balla. Ja. I morgen skal vi kjøre i gang med kangaroo-kål.